Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til Custom Official. Hva gjør deg glad? Hva gjør meg glad? I samarbeid med dere, og i samarbeid med Coca-Cola, så skal jeg prøve å finne ut av det. Yes, det har seg nemlig sånn at jeg strekker meg ut til dere, og trenger hjelp til å finne på ting som jeg kan prøve i denne kampanjen her, som skal hjelpe meg å bli mer glad. Nå er jo ikke jeg en spesielt sur person fra før, men det er klart at når man liksom har gjort de samme tingene da, over og over, så er det kult å gjøre andre ting. Det som gjør meg glad er å ta en ny tatuering, drikke kaffe, lage musikk, dra på besøk til moren min, komme hjem etter en lang arbeidsdag til samboeren min, supa-dupa, møte nye mennesker, få tilbakemeldinger fra dere, konstruktiv kritikk, og konstruktiv kritikk elsker jeg. Kritikk som jeg kan bruke til å gjøre det jeg gjør bedre. Hva tror dere kunne gjort meg glad? For eksempel kose med valper, eller gå en lang tur i skogen, sove i telt, altså sånne ting da, fisketur. Kom med sånne forslag i kommentarfeltet, jeg vil bare se at kommentarfeltet bare eksploderer. Og ikke at jeg får 600-700 views på den videoen her, og så får jeg sånn 10 kommentarer. Bare alle som ser på, vær så snill, legg igjen en kommentar om hva dere syns jeg skal gjøre. Så tar jeg selvfølgelig med kamera, og så gjør jeg det til en liten serie, og legger det ut. Dette var jo da første episode av denne serien. Until next time, folkens. Ha det godt!